Hi, today is 3rd of September 2021 and in 10 days is election in Norway. And young people are here to search and find what is best for them about the political parties. I had 8 interviews last week, and it's a few parties here that I want to make some information for you. KRF. Unnskyld meg, jeg kan ikke vente. Jeg bare gir den. Det er min YouTube-kanal. Jeg hadde film fra dere. Og så kan jeg få bare brosjure til å vise. Er det den? Ok. Tusen takk. Lykke til. Ja, they had not time to talk with me. It's some people that want to talk. It's just one person there. And we are going to the next party. Last one was KRF. Ti grunner til å stemme KRF. Okay. This party name is ROT. It means red. And I just have to wait here. Roll it here. Hei. Hei. Jeg er fra den YouTube-kanalen. Elsa 67, hva er det for noen kanal? Fortell. Jeg lager videoer om Oslo-folk. Jeg har 300 videoer om Oslo, og mange som ser på de hver dag. Mitt navn er Elsa, og 67 er mitt fødselsår. Men kan jeg spørre litt om deres strategier, og bare noen få punkter? Skal jeg fortelle om det? Ja, veldig kort. Hva er prioritert for dere? Rødt. I denne valgkampen så ønsker vi å komme inn med flere kandidater. Som du vet så har vi bare en kandidat på Stortinget. Ok, og hvem er den? I dag så har vi en som heter Bjørnar Moxnes på Stortinget. Det er han. I okay. Oslo, hvis vi stemmer i Oslo, ja. så har vi disse 4 kandidatene her. Det er våre toppkandidater. Og vi håper å få inn i hvert fall 2 av dem. Bjørnar og kanskje Seher Aydar er vår andre kandidat. Det ønsker vi for å fremme en politikk som er for å minske de sosiale i Norge. Spesielt i Oslo så er det veldig store kostnader. Det er veldig vanskelig for mange mennesker å få et sted å bo. Det er veldig vanskelig for mange mennesker. Og liksom, vi har veldig store andel av folk som ikke kan eie sin egen boligsektor. Boligsektoren er veldig komplisert. Så det er noe vi ønsker å jobbe med. Vi ønsker at folk skal få gratis tannlegehelse. Det er min opinion. Så blir ikke tennene regnet som en del av kroppen. Nei. Det er en av våre hovedsaker. Så det er fordi tennene er en del av kroppen. Jeg har en datter som er 23 år gammel og går på høyskole. Yeah. Og jeg spurte henne i går om partier, og hun sa jeg og venninene mine stemmer på Rødt. Så bra! Og jeg sa hvorfor, og hun sa litt ting om dere. Også den som er veldig viktig for meg, tannlege. Og jeg vet ikke. Ja, det er kjempe. Jeg har problem selv. Men
Ja, jeg tror mange skal stemme på dere. Ja, og så det veldig bra hvis du sier fra til vennene om dere kan stemme på oss, fordi vi trenger å få inn, hvis hun ikke kommer inn, så kanskje en fra FRP kommer inn, og du vet hvor rasist han og hvor dårlig politikk de fører for folk flest. Ja. Ja. Men jeg skal stemme. Ja. Hvilken kandidat fra dere i Oslo? I Oslo, så første kandidaten det Bjørnar, og så har vi Seher Aydar på andre plass. Og hun vel opptatt av å få en gratis tannhelse, økt skatt for de rikeste, som vil gi mer velferd for alle. Husleiregulering og sosial boligpolitikk. Det liksom noen av sakene som hun vel opptatt av. Så jeg kan se på det. Ja, det, ta med den, og jeg håper at du kan få stemme på oss, sånn at eller så mange som mulig at du investerer også. Jeg tror ungdommer vet veldig mye, ja. Og når hun sier sånn, fordi jeg hadde en annen valg, jeg skal ikke si, men vi får se. Ja, stemme på henne, vi trenger ikke, hvis du stemmer på henne, vi trenger din stemme også, din stemme er veldig viktig for oss, fordi hvis vi får inn henne på Stortinget, så får vi ikke inn FRP, noe som veldig rart også. Så, men ikke minst så hun en hardt arbeidende kvinne her. Hun fra Kurdistan. Hun kommer fra ikke så veldig bra kår sånn i forhold til mange andre i Norge. Absolutt. Mannen hennes, som hun sier, hun vil forandre politikken sånn at folk flest får det bra, ikke bare de som har det bra fra før. Du vet, politikk i verden i dag, og også i Norge, er styrt av folk som har det ganske bra. De har det veldig bra. Selv om det er gratis tannhelse eller ikke gratis, så går det bra med dem. De trenger ikke det, for de har det bra på før. Men hun er en av de som vet at det koster mye å gå på tannlegen. Så hun vil være å få makt da, for å forandre det. Så derfor ønsker vi at få en flere vanlige folk, for de fleste rett har helt vanlige jobber. De ikke karrierepolitikere. Det ca. 30 000 som ser på videoene mine hver dag fra Norge og verden. Gi et punkt til nordmenn. Det mest amerikanere som ser, men nordmenn ser også. Hvis du skal prioritere en punkt, hva den? Hva deres sitat? Vi mener at fellesskapet fungerer, og fellesskap betyr at vi må løse ting for mange mennesker, sånn som gratis helsetjenester, er veldig viktig, fordi vi trenger sunne mennesker, og helse skal ikke være en business, det skal være en menneskerett. Det er vi veldig opptatt av. Tusen hjertelig, lykke til, ha det bra. Ja, det var rødt. Og så neste er sentralpartiet. I hear in nothing. Det er 100 år siden den forrige store pandemien i Norge. Og ja, det er så sikkert at det vil skje, ja, men vi kan ikke bygge opp sykehus bare for å kunne takle pandemien. Nei, det som er en av grunnene, og det synes vi er helt
helt feil. Vi mener at kommunen eller staten man har noe klare skal beholde tomten og bygge der. Så. Hva det første dere ville gjort om dere vant valget med 100% oppslutning? Det mitt spørsmål. Morsom, jeg fra den kanalen, YouTube, og det mange som ser på den. Jeg vil bare ha brosjure og så høre litt på... Beklager. Nei, det helt fint. Unnskyld, det litt tid. Unnskyld, det nemlig. Takk. Dere må jo få den brosjure. Ja, det var sentralpartiet. SV. Hei, det noen her som kan svare, eller? Ja. Ja? Hei. Jeg tror han har kommet akkurat nå. He came just now. Jeg kan komme tilbake. Jeg kan gå back there. It's Arbeiderpartiet her. Ok. Det er bra at du lander på spørsmålet, hva er det? Hei, jeg en YouTube-kanal. Kan jeg få brosjure, og så du sier bare en setning om deres parti? Bare en setning? Ja, den første. Alle skal ha like mulighet. Ok, tusen takk. Og så kan jeg få... Skal du ha en liste? Ja, takk. Ok. Tusen takk. Hvilken, hva heter din YouTube? Det Oslo Elsa 67. Du kan se her. Vær så god. Ja. Ha det bra, lykke til. Ja, den siste SV. Vi har de fra Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet. The Workers. Hei, kan jeg få brosjure bare? Ja, skal jeg ta selv? Ja, okay. Ja. Takk.
Ok, vi ferdig. Det var 8. I'm just finished. I had 8 interviews and now it was 4 or 5, 1, 2, 3, 4, 5 parties here, but I couldn't have interview with all of them. But you can go in site and look at their opinions. Thank you very much. It was about election in Norway. Then we had 13 parties to choose from them. Bye-bye.